fy søren, det her skal vi ta noen jenter. Ja, søren, vi skal kanskje ta for dem og gutta her, altså. To bak. To bak. Tre bak. To bak og Adda foran. Vi veier dobbelt så mye som han. I hvert fall. Vi bare kjører på. Angrep på angrep. Fredrik Olim, toppskårer for Holmen gutte 14 i 2002. Simen Sandberg, kaptein på guttelaget. Vi er tre karer i midten av 20-årene med helt vanlige fotballferdigheter. Er vi gode nok til å slå Norges aller beste fotballjenter? Hit. Sentring. Jeg har alltid trodd på den myten om at dersom en gutt kan spille fotball til en viss grad, så vil han være bedre enn hver jente i verden. Dersom vi tar en altfor klar ledelse, så må vi gjøre det litt dårlig sånn at det blir litt jevnt. Hvor hardt kan jeg ta i? Jeg har ikke lyst til å skade noen av disse før VM. Dette her kommer til å bli ekstremt slitsomt. Rett før den kampen her så var jeg egentlig skikkelig mentalt forberedt. Jeg var, tok ikke lett på oppgangen hele tatt. Skal ikke være så høy på pære at de tror at de kan komme og slå fotballjentene. Ok, reglene er enkle. Første mann til 10 mål vinner. Ikke lov til å skyte før midtbanen, og så holder vi det pent. Ok, er dere klare? Ja. Da begynner vi. Da startskjønneren gikk, da var jeg bare fullt kjø. Da hadde samboer arbeidsoppgaver som jeg har når jeg spiller mot Tyskland i en EM-finale. Litt må man jo ta i. Man har jo lyst til å vinne. Bra da! Skyt! Nei! Ja! Ja, men faen da! Bra start! Shit, disse jentene er mye mer aggressivt innstilt enn det jeg var forberedt på. De tok oss litt på senga, det må jeg innrømme. Jeg trodde ikke de skulle være så gode som de var. Så på andre siden at gutta hang litt på knea. Jeg tror ikke jeg måtte vente det her. Fader og gutta, vi må få med forbanen i mål, da. Det er noen vi kom i gang, kom til mest skudd. Skyt i mål! Nei! Ja! 2-1! Bra, gutta! Kom igjen, nå! Sett opp for den! Hei! Pass deg nå, Lillen. Nå kommer store gutten og tar det. Ja, ja, vi får la dem spille litt, da. Nei! Så en liten åpning, og så prøver vi på en liten frekkis. Orangos. Jeg håpet at det ikke ble fanget på film. Herlig følelse. Jeg så jo på måten vi spilte på at vi ikke var gode nok til å ta dem. Men samtidig hadde jeg håpet om at hvis vi spilte feikt nok og konstruktivt nok, for jeg er ganske god på å spille feikt, nemlig. Bra! Ja, jeg vet da! Ja! Vi var nødt til å spille småfeikt. Yes! Kom igjen da! 4-2! Nei, 3-2! Kynisme er lov, det. Feikt, feikt spill. Jentene var teknisk overleggende. Nå tar vi dem. Nei! Ja, ja! Skyt hardt! Yes! Nei! Ja, det er så enkelt! Ja! Gutta ble litt lang i maska etter hvert, men var fortsatt litt nervøs. Ok, nå skruer vi opp. Nå har vi lekt det nå. Nå skruer vi opp. Kom og øve, jenta. Kom an. Ja da! Herlig scoring! Sånn gjør vi det! Skårte et par på sleipe kontringer og lange baller, så Drillo ville vært stolt av. Takk for at du kom, Drillo! Bruk kroppen din, Simen! Ja da! Åh, lettis! Nå er vi inne i en god steam. Nå kommer målen her. 6-4, vi er tilbake i røkken. Nå kliner vi til å score et par kjappe mål. Jeg håper å score et mål, da. Ja, da skårer jeg! Så vet jeg ikke hva som skjedde. Nei! Var det ikke mål? Det var helt håpløst. Hallo, kom igjen! Prøv da, prøv da! Kom an, kom an! Skyt da! Ja! Ja! Nei! De visste jo aldri hvor det var. De kom jo bak oss og foran oss. Og... Nei! Bra! Fort, fort! Herlig! Ja, da helsparket hun inn til meg, og så satte jeg henne i målet på første. Herlig følelse. En til nå! Snu, snu, snu! Ja da! Yes! Vi holder jævlig tett bakover. Ja, dette skal bli vanskelig, altså. Vi skal holde unna det aller siste målet, men samtidig score 5 selv. Men jeg trodde det var mulig. Åh! Oh. Få mål! Bra, Samuel! Nå! Nei! Nå må vi avslutte med en sånn skikkelig goal. Hei, hei, Marco! Hva gjorde du på det siste målet? Og så får jeg ballen i beina. Mister den. Men faen, det er jo...
Det føles helt fantastisk godt å ha satt de her NRK-dussene på plass. Vi ble slått ganske greit til slutt. Altid deilig å vinne, uansett hvem det er mot. Vi tappte mot jenter, det er dritflaut. Godt å vite at jentene er best. Nei, det var flaut.